denne episoden skal vi snakke om det som kalles doserte svinger. Doserte svinger er svinger der underlaget ikke er vannrett, men har en vinkel. Grunnen til at man har doserte svinger er for å gjøre det enklere å svinge. For eksempel har syklister veldig stor fart i svingen, så når de sykler på en stadion, så er det en velodrom med stor vinkel. Alternativet hadde vært å lage en gigantisk arena med meget lange svinger. Innendørsbaner i friidrett har også doserte svinger, fordi innendørsbaner har halvparten så lange runder som utendørsbaner, og derfor krappere svinger. Skøyteløp er et spesielt eksempel på doserte svinger. Skøytene lager nemlig sin egen dosering. De lager et hakk, og de er flate under, så underlaget blir skrått. Dermed kan de gå lynraskt gjennom svingene, selv om de går på speilglatt is. La oss se på kreftene som virker, for å forstå hva som er fordelen med doserte svinger. Normalkraften går alltid rett opp fra bakken, så når bakken er skjev, så står den ikke vinkelrett på sentripetalkraftsummen lenger. Fordelen med det er at normalkraften dermed har et bidrag inn mot midten av sirkelbanen, så friksjonskraften er ikke eneste kraft som virker i x-retning. La oss ta et regneeksempel der vi ser på hvordan sikkerheten på veien kan økes med doserte svinger. La oss si at vi planlegger utbygging av en vei med fartsgrense 80 km i timen. En sving skal ha radius 200 meter. For at veidekket skal få minst mulig å si, vil vi lage svingen med så stor vinkel at man kan kjøre i 80 og komme gjennom kun ved hjelp av normalkraften. Undersøk om 14 grader er en stor nok vinkel. Først må vi bruke Newtons første lov. Kraftsummen i y-retning skal være lik null, siden bilen ikke beveger seg oppover. Til forskjell fra vannrette underlag er det ikke normalkraften, men dens y-komponent som er lik tyngdekraften. Med andre ord er normalkraftens y-komponent lik mg. Det vi er interessert i er normalkraftens x-komponent. Som vi ser fra koordinatsystemet blir y-komponenten lik normalkraftens størrelse ganger cosinus til 14 grader, og x-komponenten lik størrelsen ganger sinus til 14 grader. Fra y-komponenten må vi dermed dele på cosinus for å finne størrelsen til normalkraften, og så gange med sinus for å finne x-koordinaten. Per definisjon er sinus til en vinkel delt på cosinus til vinkelen lik tangens til vinkelen, så x-koordinaten til normalkraften er lik masse ganger tyngdeakselerasjon ganger tangens til 14 grader. Normalkraftens x-komponent skal også være lik sentripetalkraftsummen på mv i andre over r, så vi får denne ligningen. Vi deler på massen på begge sider, og så undersøker vi om de to sidene er like store. Først regner vi farten om til meter per sekund, og får 22,222 meter per sekund. Så tar vi tangens til 14 grader på kalkulatoren, og setter inn de kjente størrelsene. På venstre side får vi 2,45 meter per sekund i andre, og på høyre side 2,47 meter per sekund i andre. Venstre side er nesten like stor som høyre, så 14 grader er nesten stor nok vinkel. Det er derimot en ganske stor vinkel, og svingen er ganske slak. Vanligvis er ikke svinger laget sånn at normalkraften alene skal kunne gjøre jobben. Men vi kan regne ut at selv en vinkel på 6 grader gir en kraft innover med 10,5% av tyngdekraften. La oss ta et eksempel som har med friksjon å gjøre. Hvor stor må friksjonstallet minst være for at en bil med fart 20 meter i sekundet skal kjøre gjennom en sving med dosering 5,0 grader og radius 80 meter? Friksjonskraften er gitt av normalkraften ganger friksjonstallet. Som vi så i mellomregning i forrige eksempel, er størrelsen til normalkraften lik tyngdekraften delt på cosinus til vinkelen på friksjonstallet, blir lik friksjonstallet ganger tyngdekraften delt på cosinus til vinkelen. Siden vi er interessert i friksjonstallets x-komponent, må vi gange med cosinus til vinkelen, så den faktoren kan strykes, og vi får det vanlige uttrykket for friksjon. I tillegg får vi bruk for uttrykket vi fant for normalkraftens x-koordinat. Vi får at sentripetalkraftsummen på mv i andre over r er lik my mg pluss mg tangens til 5 grader. For å løse for friksjonstallet deler vi først på masse og gravitasjon. Så trekker vi fra tangens på begge sider, og bytter om på sidene, så har vi uttrykket vi trenger. Når vi til slutt setter inn de kjente størrelsene, får vi etter litt utregning 0,5097 minus 0,0875 er avrundet lik 0,42, siden vi skal ha to gjeldende siffer. Uten dosering ville normalkraftens ledd forsvinne, og man hadde trengt friksjonstallet 0,51. Du har derfor mye større sikkerhetsmargin når du kjører gjennom en dosert sving. Jeg håper du fikk noe ut av denne videoen. Send gjerne spørsmål og tilbakemeldinger. Takk for nå.